Skal du? Ja. Vil du få den? Får den, der? Skal vi fiske på den? Nei, vi fisker her nå. Er det da en masse fisk? Ja, her er bestandig fisk. Da kan vi ta Filmer stanga di. du? Ja, nå kan vi ta stanga di. Ja. Er det sånn? Ja. Nei, kanskje sånn. Og så må du sette den ned, så ikke de... Tyskerne? Ja, så at ikke de tror at du er tysker. Hæ? Sola har gått ned. Hæ? Sola har gått ned. Det er bra. Jeg tror klokka er 9:30. Åh.